strøm kommer kullgibbene på taubanen fra gruva og ut til Hotell Nes. Taubanen er selve livsnerven i kullproduksjonen. Det er tre gruvesamfunn på Svalbard, to russiske og et norsk. Det bor ca. 2000 russere der og ca. 1000 nordmenn. Kullproduksjonen er grunnlaget for disse samfunnene. Det er Store Norske Spitsbergen Kullkompani Aksjeselskap som driver den norske kullproduksjonen. Fra Longyearbyen skipes det ut hvert år rundt om 450 000 tonn kull, og med samme årsproduksjon er det i Adventdalen og i gruve 3 ved Hotell Nese opp til 20 års drift. Dette sammen med statens engasjement i utviklingen av nye gruver er norsk næringsvirksomhet på Svalbard sikret. Byen er helt ulik andre byer, fordi alt eies og drives av selskapet av Store Norske. Sånn sett er det en gruveleir. Likevel er det ingen leir, det er tvert om et sammensatt samfunn med sykehus, skole, samfunnshus. Noen bor i brakker, noen i leiligheter. Men selskapet administrerer det hele. Selskapet sørger for mat, for hus, for lys og varme. Svalbard har til og med egne penger som bare gjelder for Longyearbyen. Selskapets direktør på stedet kalles vintersjef, betegnende fra den tid da det var virkelig overvintring å være på Svalbard, fordi det ingen mulighet var til å komme derfra når siste båt var gått. Vintersjefen er mer enn en bedriftsleder. Han er også ordfører, formannskap og bystyre. Han administrerer et helt samfunn.